yo! Er typisk noe en norsk reporter ville sagt rett før de skulle introdusert en hiphopartist. Men ikke jeg, selvfølgelig. Jeg er altfor cool til det. Det er selvfølgelig snakk om rap, og vi skal besøke en rapper her fra Bergen. Han var tidligere ute med en gruppe de fikk del til å stave bokstaver og greier, vet du faen. S der, T der, O der, F der. I dag skal vi hjem til G-rocka, E-rocka, S-rocka, T-rocka, guest. Selv om jeg for tiden har min postadress i Oslo og bruker mest betten tiden min der, så tenkte jeg skulle gi dere litt omvisning i mitt lille krypen her i Bergen. Stig på! Ja, dette er det min mor liker å kalle foyer. Som dere sikkert ser, så har jeg en ganske stor forskjellighet for sko. Favoritten er nå, synes jeg faktisk disse Nike-sene som kjøpte hos Gearson. Nede på Stipermo Sport. Eller synes jeg fikk tak i noen nye Helly Hansen. Helly Hansen begynte å lage sko. Disse liker jeg veldig godt. Eller så er det udødelige klassikerne. Jeg tror jeg har 8 forskjellige par. Nike Air Max, de dør alle. Ja. Det eneste er at de begynner å lukte ganske surt etter et halvt års tid. Så hvis jeg sier hva det går i, men så sier du det går i god, men hva det går i, det går i sko, men hos gesten, det går i gode sko, men. Dette, det er altså stua. Ja, yeah, men denne var fin, men hvem er disse egghodene her? Det der er en souvenir som min tante kjøpte til meg på den røde plass i Moskva. Yeah. Jeg synes den er fett. Du vet, det er sånn du åpner, så finner du en liten mann inni der. Du går på Tjoff utenpå, så har du Jeltsin inni. Inni Jeltsin så har du Khrusjtsjov. Inni Khrusjtsjov har du Brezjnev. Inni Brezjnev har du Stalin. Inni Stalin har du Lenin. Og inni Lenin har du vel Tsaren, tror jeg. En gjeng med herrer inni hverandre. Ganske homoerotisk. Du må ikke glemme å introdusere min kjære. Så passer på huset mens jeg nå er vekkreist. Vito. Oppkalt etter Vito Corleone. Så det er derfor jeg kan reise fra kåken. Ingenting skjer, fordi at Vito er, han take care of business. Lyd er viktig. Det er kanskje ikke det peneste møbel jeg har i kåken, men 2-7 Vega og 15 tommers basselementer, det er mer enn nok som skal til for å få dette smuget her til å vibrere ganske kraftig på lørdagskveld. La det dunke i bassen, men. La det dunke i bassen, la det lyden i høy. Dette, det er så over. Ellers må vi bare rappe, må ha blingen sin på sted, sant? Yeah, man. Det er den fineste pisen jeg har. Ja, men. Kan jeg prøve den på? Of course, man. Så gæst, men. Hvor mye er den her verdt? Jeg vet ikke. Det tror du må spørre Fredrik Viken på Stisen. Er det ekte diamanter? Jeg fikk diamanter? Den i gave, men nei, jeg tror det er Swarovski kristaller. Det ser ut som mange VIP-pass, da. Er det en VIP? Med unntak av den forfallende kroppen min, så er vel egentlig at det eneste fysiske bevisen jeg har på. På alle den turneringen vi har gjort de siste, og alle konsertene jeg har gjort de siste 5-6 årene. Det har blitt mye reising, mye spilling. Jeg er ikke så flink til bilder, så det går greit til å være på disse. Så. Folk har begynt å sende inn spørsmål og greier, og det er en jente som har fått snusen på at vi skal komme hjem til din kåk, da. Ok. Så hun lurte på om jeg må sensurere dette. Når du var i stuen, så hadde du barsen i stuen, men hun lurer på om du har barsen på sover. Jeg håper definitivt at jeg har barsen på sover. Yeah, jeg har heldigvis damer, så yeah. Den barsen får hun holde for seg selv. Ja, yeah, men heldigvis for han, uheldigvis for deg.
Och detta är mitt lilla stormkyckel. Det är inte världens största köken, men det är mer än stort nog till att ha god mat. Men oavsett hur det är så tar jag en titt i kylskapet. Så ja, du finner sig som är mindre än det, men lite plus är det. Ja, men här går det mycket i öl då. Plus öl. Heineken den alltid gången. Alltid plus öl. Det började varit Hansson, så jag är ju sånt som blivit sviktet lite. Då. Du har parfymer här. Parfymen håller sig mycket bättre för stan i kylskapet. Ja, men. Och så har du en grill vitlök och över sidan av parfymen i flytande form. Är det för groupies när man nej, du vet, det är fint väder. Är det två dagar nu när det är sol så är vi ute i bakgården bak här och grillar. Nej. Så sen om du har dina nasty tankar så vanligt så är det överhuvudet som du sånt till hjälp. Kan man den här kisen? Du börjar leva och lura på mig homofil. Det är en kompis som Erik. Han studerar i Australien. Och det enda han har att visa till när han kommer hem efter 4 år i Australien, det är detta. Där fick du den med. Men hvis den låg hemma hos mig så hade jag brukt den till att bara såna dippa en i vann till folk jag inte läckte så kom på besök. Yeah. Och bara sagt liksom, jag har dippat han uppe i vannet. Tiden vår här på kåk håller på att ränna ut, men gästman, de som väntar, vad har de att vänta på mig för dig? Jag vet inte, singel i slutet av mars och ett album i mitten av maj som kommer till Kick-Ass. Och vad kommer det att heta? I grävens tid. I grävens tid. Watch out. Ja, men i mellomtid, hvis du följer att du har lite pengar så kan du alltid komma här. Han har värdi för ett par tusen i klockor, datamaskiner, nu är diamanter. Och det enaste backsystem i huset är guldfisken Vito, men. Jag tror vi tränger mat, men du kan få ta på besöket. Ja, musik med min låtar. Ja, ha det bra. Check ut nästa vecka på kåk. Hej, mitt namn är Kurt Ödekoll. Välkommen till Karlsson. NMF, Norges miljövärdförbund. Jag representerar NMG, nere med gängen, nere med gatan. Det var det jag tänkte mig, för när jag kom in jag luktade lite rök och jag såg några big cocks där borta. En gäng med herrar in i varandra.